ทุกๆคะแนนI dag så har jeg en stor høst/vinterhaul. Vinterhaul? Vinterhaul fra Junkyard. Ingen ringere enn Junkyard. Og så må du huske på at jeg har en rabattkode, og det AmalieO15. Den gjelder ikke salgsvarer, kampanje eller deals. Jeg tenker at vi bare hopper inn I denne videoen. Ok, jeg vet ikke helt om dere liker at jeg sitter her nede, men... Det her shabby chic, det meg. Og jeg shabby and chic. Eller I hvert fall shabby. Vi starter med den første tingen jeg ser, som jeg vet en kåp. Kåpe! Det her en kåpe fra Junkyard sitt eget merke, som altså så kul. Se på den her da! Så den sånn ullaktig. Det kjennes som ull. Jeg vet ikke om det ull, ja. Den her kommer til å varme helt sinnssykt både I høst og I vinter. Og jeg vet hvertfall at jeg skal ta med den her til Oslo I morgen. Altså, den varm altså. Den kommer til å varme sykt. Og jeg har den I small, og den så stor. Neste ting. Jeg husker ikke hva vi stilte der. Det en fleece-ish. Bare at det ikke fleece, det liksom sånn som pusestopp. Eller det fleece? Nei, I hvert fall fra Sweet Skateboards. 100% polyester. Så det en sånn zipneck. Jeg vet ikke om det heter zipneck, ja. Og så står det Sweet Skateboards her. Den her har jeg små. Den så bare sykt kul ut og varm. Og bare høst. Sånn her ser stoffet ut. Sånn. Jeg trodde det var vanlig stoff først, ja. Men det her var jo enda bedre, fordi... I need those fleece in my... Så matcher jo kåpa. Det her en veske fra Adidas, og det Fiorucci. Fiorucci, jeg vet ikke hvordan man sier det. Kolleksjon. Det en plastikgummi. Å shit, det har ikke meg til å få dritt for. Kjøpte meg en gummi-nett. Ja, nå må jeg bare beklage med en gang og si at jeg tenkte ikke over at det her laget av fullstendig plast. Eller gummi, eller ja. Ja, ja, vi lærer som vi går. Altså, ikke vet jeg om det her gjenvinning eller ikke, men I hvert fall, vi har den her. Det en t-skjorte fra Devastates V-Way. Den ser sånn her ut foran, men sånn her ut bak. Altså, det en haj og favoritt. Fiskedyr mitt. Fiskedyr. Favorittfisken min en haj. Jeg elsker haj. Jeg super fascinert av det. Jeg sitter og ser. Vet du, når du roter bort på YouTube etter femte timen hvor du sitter der, så handler det på sånne haj-videoer. Haj min sånn. Den var sykt kul, for den her, jeg vet ikke, den bare skreik til meg sånn, yay! Og det jo selvfølgelig 100% min stil. My skating style, even though I don't skate. Yes. Så den heter genser. Og den her fra Poetic. Og den har bare den dritfine beige fargen her. Og dere vet, eller jeg vet ikke om dere vet, men beige jo super. Super inn. Beige, sånn brunfarger, sånn nudefarger, veldig sånn inn. Og jeg elsker det. Jeg elsker den trenden. Det liksom det beste. Den ser sånn her ut, og så står det Poetic Collective. Merke eller logoen bak. Men jeg synes bare så helt fantastisk kul ut. Helt sånn vanlig plain, samtidig som den ikke plain. Å, jeg vet ikke. Jeg giller det. Og jeg vet at mange har spurt, ja, men hva gjør du med alle klærne dine? Du har jo så mye. Men greier det at jeg har en sånn her monthly cleanse klesystem, og så gir jeg bort det jeg ikke bruker lenger, til først vennene mine, og det de ikke vil ha da, til Fretex, Frelsesarméen, you name it, sånne organisasjoner, bare sånn at det satt lys på, at jeg faktisk gir klærne bort til en bra sak. Så har vi en bukse, og det her K-Girlfriend jeans I størrelsen 27, og de I en sånn washed out svart. Den ser litt sånn blå ut I kamera, ser det ut som. Men det sånne girlfriend bukser, bare at de svarte, og jeg har hatt disse buksene her I lyseblå før, de første sånne her buksene som kom, og de var super gode. Så ja. Så har jeg enda fiskgenser. Altså, fyttinger som mye genser den var nå. Så det en hvit, super upraktisk når du heter Amalie Olsen Gjersø og søler på alt. Upsi dupsi. Så jeg har den her også I small, og den fra Junkyards eget merke. Men jeg har den her I rød, og jeg elsker den. Kommer til å bli møkte med en gang. Men hvit den fineste nyansen jeg vet om. Så har vi enda bukse. Så dette noen bukser fra KK. De så veldig, veldig svære ut. Jeg har de I small, men jeg tror de her litt store. Men jeg vet ikke enda. Men det bare å bruke et belte. Så de ser sånn her ut. Det typisk sånn mom jeans. Det helt vanlig sånn. Men bak så har den en logo på stumpen. Jævskla svære de var.
Jeg holder dem sånn, så ser de jo like store ut som bukser mamma bruker, liksom. Sorry, mamma, det var ikke sånn men. De ser heller ut som en medium slash large enn en small. Har jeg en t-skjorte her? Eller, da er vel en genser. Åh, det er en genser. Denne her er fra Edison Skateboard. Ser sånn her ut. Jeg synes bare den var dritkul. Og så har den sånne kinesiske tegn på siden her. Altså, hør snygg, hør kult. Og den grønnfargen her eier jeg ingenting i, tror jeg. Synes den var superfet. Nå er det enda bukse, og den her... Den her er jeg giret på. Og det er de peneste, i hvert fall de peneste kordfløyrbuksene, som er beige, som går ut i en sånn wide leg trang, eller sånn tighte i midja, om det er mening. Altså de her, jeg kikket på de, og de var litt dyre, men jeg tenkte, fuck it, I need to see my life. Det kjennes skikkelig bra kvalitet ut. Norsk og maler, det kjennes som at det skikkelig bra kvalitet, og liksom, nei, jeg bare ble helt forelsket, bare tenkte, I need you in my life. Come take me. Han får lese på min egen merch. Buy merch. Enda en t-skjorte her, regner med deg. Åh, shit. Jeg så baksiden nå. Jeg ble for gira. Ok, det her er også en t-skjorte fra Edison Skateboards. Og den ser grå ut. Først foran, men så... Bam, motherfucker, look at this back. It's real art. Så jeg vet ikke hva det er for noe. Det er en mann med noen fisketing, kanskje. Nei, jeg vet faktisk ikke hva det er bildet her, men den bare skrek weirdo til meg, og da tenker jeg... Have to buy. Hvis en gutt hadde hatt på seg det, så hadde jeg blitt forelsket, så da... Dette er den. Da tenker jeg at jeg viser dere to belter. Åh, disse beltene her, altså. Begge disse beltene her er fra Junkyard, og det er sånne... Jeg vet ikke hva de kaller seg. Det er en off-limits, heter de, men det ser ut som at det er sånn... Dere skjønner, mener sånn klipp, sånn setebelteklipp, holdt jeg på tiden nesten. De er dritkule, og oransje er jo bare, hallo, jeg skulle sett deg for sånn 3 måneder siden. Og dette her er sånn det passer til alt. Og de begge er veldig inn, og begge bare skriker, jeg må ha deg. Nå må jeg kvitte meg med noen hettegenser her, fordi se på den her. Den her er fra Butter, som er et klesmerke jeg elsker når det gjelder hettegensere. Jeg tror jeg har 2 hettegensere der fra før. Faen, let me tell you, this is... Og denne her er i små. Den er bare svart, og så er det bildet av en gutt og en jentes bakdeler. Free your mind and your ass will follow. Så jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg elsker svart, jeg elsker tegninger, jeg elsker hettegensere. Jeg bare har lyst til å gifte meg. Så har jeg en genser til, og så kommer det litt sånn småting. This is a sweater... This is a sweater from Dickies. Dickies? Dickies? And I fucking love Dickies. Den har kommet med en sånn turtleneck sweatshirt. High neck. Ja, jeg vet. Som bare er helt hvit. Og så har den merket av Dickies her. Og så har den den turtlenecken. Oh my gosh. Så sykt fin. Den kler liksom alt. Og det... Så, det var klærne. Og nå har jeg noen ting oppi buksen her. Vi starter med denne tingen. Og det her er et tørkle. Skal jeg uttalt deg på å si? Det er noen svært sånn tørkle. Man kan bruke til mye sånn... Du kan ha det rundt håret. Du kan bruke det som en topp, du kan binde det, ja, du kan ta sånn rundt i håret, du kan liksom, du kan gjøre så mye rart. Du kan gjøre sånn her, for eksempel. Latt som at jeg ikke sa det, men disse som gjør sånn her, jeg vet ikke hvordan de gjør det. Nei, vet du hva? Nå så jeg som en budeia. Først må finne ut av hvordan jeg bruker det, fordi jeg har ikke brukt det før. Og så har jeg en lue fra Dimmé. Den var så mye mindre enn jeg trodde, eller det er vel en beanie da. Den ser sånn her ut. Veldig superfin farge. Er det egentlig en sånn beanie som bare skal... Enda en lue! Fra Junkyards eget merke. Jeg tror beanies passer bedre på gutter med kort hår, jeg. Så et par med nye sokker fra Vans. De her er bare svarte og hvite. Og et par til sokker fra Stance, fordi det er favorittmarken mitt, som jeg har sendt før, tror jeg. Har vi 2 par sko. Første paret er, altså, herregud for en svær hål. Det første paret er fra... Ingen ringer igjen. Da bestilte jeg samme skoene som jeg har fra før, bortsett fra at jeg hadde i masse farger, rosa, lilla og sånn, og de har blitt totalt ødelagt, fordi jeg brukte de i en russetid. Nå har jeg bestilt de i neutrale farger, så den er sånn beige. De er bare super, super fine. Hva heter det merket her da? Falcon Double F. De ser sånn her ut, altså se på de, ikke dem? Og de er så små. Vi har de her i 37. Jeg bruker liksom 36 eller 37 sko, så bling, bling! Og så siste par med sko, siste par med alt, siste ting i pakka er... Jeg trodde aldri jeg kom til å være en del av denne gjengen med 3 kilo tunge sko. Men jeg har ingen vintersko, og de her så ut til å liksom være litt vintersko-aktig. La oss åpne de sammen. Dette er real shit, ja. Oh my fucking god.
så jævlig fete. Altså nå kan jeg faktisk få litt høyde på meg selv. For dere som ikke vet det, så er jeg 1,64 og er egentlig ikke så høy som folk tror. Se på det, altså se såren i forhold her. Oh my god. Så her er de. Mine nye vintersko slash mine nye addictions. Bare se på de. Det er helt kølesvarte. Så det her var månedens haul med Junkyard. Og jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg er litt målløs fordi at det var sykt, sykt, sykt mye fint. Det er ikke en ting jeg ikke liker oppi her. Det måtte kanskje vært det scoutet, for jeg skjønner ikke helt hvordan jeg skal få det til å funke. Men tusen, tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen. Og hvis du likte noen av plaggene, så må du huske at det ligger link til alle plaggene under. Hvis det er noe som er utsolgt, så er det ikke link til. Men husk å abonnere på kanalen min for å få med dere videoer. Så ses vi i min neste video. Ha det!